Det går røkta kring om øya, der kø på telefon. Det har stått I Folkebladet, at det tilbud for en kvær. Der påmeldt flere hunder, det rene sensasjon. Til et fire kvelders kjøssekurs I Svefjordvær. Der blir man opplært I sprengkjøss og slokkjøss og slengkjøss og snappkjøss og langkjøss og spistkjøss med snus, der godnattkjøss og gapkjøss, bruskjøss og rapkjøss og kjøss med alt om nova på et ungdom. Kjøss med alt om nova på et ungdomsnus. Det svarta folk på veien, dem kjem tøffene I skjarka. Der folk fra Fyllefjorden, der folk fra Farkalnes. Ifra Rottenhamn og Hysnes kjem dem rennandes på sparka. Ifra sopen som nærast kjem dem grinnandes til knes. For der mykje å lære, der fin atmosfær. Det smasking og smelling og fliring og sjau. Instruktørene I laget, de fremste I faget. Dem har trænet hele vinter på Haugars. Trænet hele vinter på Haugars haug. Der indeling I klasser etter alder og rutine. Der klasse uten tenner, der klasse for gubbis. Der hjelpekorps og sykebil hvis noen skulle besvime. Der ordensvern og lensmann som skal sørge for justis. For der slek kjøss og kjol kjøss og bas kjøss og bon kjøss og kjøssing for folk som puste besvær. Der snørpe kjøss og våt kjøss og mølje kjøss og kåt kjøss og kjøtt som alltid hekken ut I Smefjordvær. Kjøss med alltid hekken ut I Folketallet I periferien. Man må søke nye veier. Man må være original. Man må finne seg et marked. Man må bruke fantasien. Så det neste som har bryt en til med kjøssefestival. Da blir det arbeid I bygda. Man kan spare på trygda. Det skal bygges og innreies kjøssekontor. Der sett kjøssesekretæren dit gjem kjøssemillionæren. Det blir verksomhet og velstand I en bortgjønt fjord. Verksomhet og velstand I en bortgjønt. Thank you.
decision. And no matter what you choose, you're gonna live it. Rock, paper, scissors, which one is it? It's your decision. And no matter what you choose, you're gonna live it. Over landet en merkelig stri om bønder og tamdyr og vildyr I hi, om hvem som skal leve I skog og I fjell og hvem skal vi bruke om vinteren som fell. Bonden et naut der han driver med sin sau, et svin som forpester all jorda med frau. Han kunne vel slutta med jordbrukeri og kjøpe sitt kjøtt på remi, sånn som vi. Han raser og hver så på sett. Det tenkt som rang, som feil, som rett. Så jerven og gaupa, dem dauer vel ned, for snart har vel ingen en sau mer å gi. Ei bønn må vi fremme I denne debatt, for ungene må skjønne hva dem kunne hatt. Når småbruk kan sildre så sakte I dass, må bonden og sauen og bjørn og alle de andre på sprit I et glass. Thank you.
Kongsvann til Oslo eller Tromsø for den sak. Men havner du i Havøysund, da blir du heller spak. Når alle vinterstormens hvite jævlar ryker ihop for å ta tak, da merker du at mer enn bare markedskreftene rår. Med alle veier stengt og bare hurtigruta går forbi. Det kanskje ikke det du helst vil se av utkantromantikk. Jeg tror det beste at du blir med en tur på pub og drikke en skål for Finnmark. Pust ut og ta en kvil. Skål for same, kvern og nordmann, russer og tamil. Det kan hende du ser landet i et annet perspektiv, når folk som bor i Vardø lever varme, gode liv. Mens kulingen fra nord og prisen på tomat fra sør er like stiv. Og har du kjørt kolonnetur og retur Berlevåg, da bær du sikkert over med et litt forsinket tog fra Ski. Nå er du langt ifra palasset til den store hvite far. Jeg tror det beste at du blir med en tur på pub og tar en skål.